Hei, og velkommen tilbake. I dag så skal jeg ta dere med på en liten house tour. Jeg har jo kjøpt en god del julepynt siden vi pynta opp i, eller jeg pynta opp i november. Så da tenkte jeg at det kunne være fint å ta en house tour nå, som jeg har kjøpt inn alt av pynteting som er til jul. Jeg har ingen planer om å bruke noe mer penger nå, for nå har jeg jo brukt en god del. Så da kan vi egentlig bare sette i gang, og jeg kan ta dere med rundt i leiligheten og vise dere hvordan det ble her til slutt. Så følg med! Thank you.
Det var da hvordan det ser ut uten noe lys på. Så tenkte jeg at vi skulle ta en liten runde rundt og se hvordan alt sammen er med LED-lysene på. For det er mange julehus og sånne ting som har lys i seg. Så følg med, så får du se det også. Thank you.
det var altså hvordan det ser ut her akkurat nå. Jeg synes i hvert fall det er veldig koselig. Jeg skulle ønske det var litt mer julepynt ute i gangen, men det kommer jo flere år hvor jeg kan handle mer. Akkurat nå så tenker jeg at jeg sier stopp, fordi at jeg har brukt så mye penger, og ja, det er egentlig ikke så veldig mye som jeg har sett som jeg har lyst på, i hvert fall. Det eneste er kanskje flere av det temaet med pepperkakehus. Det hadde vært veldig gøy å hatt flere av, for de er utrolig søte. Men som sagt så har jeg brukt veldig masse penger, og jeg tenker at jeg heller kan vente til neste år og se om jeg finner noe mer da. Jeg har jo fått veldig mye fint. De siste tingene som jeg kjøpte nå sist, det var toget under juletreet og de små husene ved TV-en. Det tenkte jeg at det gidder jeg ikke å lage en egen video på, fordi at det var så lite. Det var jo det aller siste jeg kjøpte, og det var det eneste jeg kjøpte etter at jeg hadde laget videoen. Så da tenkte jeg at da er det bedre å bare vise det i House Store. Så da gjorde jeg heller det, og det toget under juletreet har jeg jo hatt veldig lyst på helt siden i fjor, egentlig. Jeg hadde det da jeg bodde i Modum, men det var ikke mitt, så da måtte jeg kjøpe nytt, og nå har jeg i hvert fall mitt eget, som jeg da har fremover, forhåpentligvis i mange år. For jeg synes det var skikkelig koselig og fint. Så ja, nå er jeg egentlig fornøyd, bortsett fra i gangen, som sagt. Så her er det full julestemning og veldig, veldig koselig. Så jeg håper du likte videoen. Og hvis du gjorde det, så gi det gjerne en tommel opp. Det gjør meg veldig glad når dere liker det jeg legger ut. Så abonner gjerne på kanalen hvis du vil se mer, og husk at det ligger mange videoer som har juletema. Det ligger under høytider. Så håper jeg å se deg til neste video. Ha det!